talerør fra Herren på denne tid. Men han har gitt meg noe som jeg alltid ønsker å dele. Og alltid når jeg deler ting, så er det ting som jeg enten står i selv, eller som jeg har prøvd. Jeg kommer ikke her for å fortelle dere noe som jeg ikke har gått igjennom. Eller for å fortelle dere noe om hvordan dere skal leve ifølge denne boka. Da må jeg først leve dette selv og prøve å se om det fungerer, det jeg leverer ut. Ellers er det at jeg som regel står i ting, selv at jeg har problemer med ting. For det tar litt tid å bli kvitt alt sammen når vi vokser opp i denne verden. Og spesielt når vi kommer fra en sånn forpestet verden som jeg har. Som jeg sier, jo lenger ut du har gått, jo lengre tid tar det å gå tilbake. Men når du har fått Jesus med deg på veien tilbake, så er det han som hjelper oss inn i det nye livet. Ja. Og det er det som er så flott å få Jesus med på laget. For meg blir det, å ikke ha Jesus, så blir det som, jeg kan tenke meg, det er som å være naken på Nordpolen. Jeg overlever ikke lenge. Altså, jeg vil aldri gå tilbake til det gamle livet mitt, når jeg vet hvilken hjelp jeg har kunnet fått gjennom livet. Så den regelen heter her i kveld heter frihet. Mange av oss er frelst, men vi er ikke fri. Er det noen som kan rekke opp hånda og være enig i det? Ja. Så kanskje i kveld skal vi bli fri fra noe som vi ikke skal ha med oss inn i det nye mennesket. Så vi setter lyset litt på ting, og da kan det svi litt på ting. For det er så at sannheten setter oss fri. Men før den setter oss fri, så svir det litt, og det gjør litt vondt. Hva er det Jesus kan sette oss fri fra overskriften her? Og det jeg begynner med, frihet er å være fri fra frykt. Amen. Frykt er den største destruktive kraften som har kommet inn i verden. Og den har aldri kommet fra Gud. Gud har aldri skapt frykt, visste dere det? Da har han ikke sagt i boka si, dere vet sikkert, jeg nevnte for hvor mange ganger står det i boka at vi ikke skal frykte? 365 dager, altså. Ja. Like mange dager som det er år. Jesus sier, frykt hver gang han gikk rundt, så sa han, hvorfor sa han, frykt ikke, Guds rike er kommet nær. Frykt er en ting som Satan sender inn, som kommer fra syndefallets forbannelse. Frykt kommer først fra en tanke. Og hvis tanken får først være der litt lenger, så begynner man å tenke på det. Til slutt så begynner du å få angst. Av ting som ikke har skjedd ennå. Satan er den eneste som sender negative tanker og frykt. Han gjør det for å ødelegge livet vårt og gleden. Før noen ting har skjedd. Derfor sier Jesus, hver dag har nok med sin egen bekymring. Hvorfor i alle dager bekymrer du deg? Det kan vi jo spørre oss om. Enda vi er kristne, så er vi jo nesten eksperter i verdensmestere i frykt. Det er bare for at vi lar oss lure av tyven. Hvem er tyven? Hva står det i Johannes 10:10? Han er kommet for lyge, stjerne og myrde. Det har han kommet for. Men så sier Jesus i neste setning, jeg skal gi deg et liv i overflod. Og hvor er det du lever det livet i overflod? Hvor ble jeg spurt om det sist? Hvor lever du ditt liv? Hvor eksisterer du? Er du nå? Ja. Inni oss? I Gud. I Gud, ja. Men det sier meg, det å eksistere i Gud, det sier meg ikke så veldig mye. Unnskyld for at jeg bruker det. Det er der vår identitet skal være i Kristus. For det som er i Kristus er en ny skapning. Se, litt grann skal bli nytt. Nei, alt. Står det alt skal bli nytt? Ja, hvorfor i alle dager har vi med oss så mye av det gamle da? Ja,
vi samler på så mye gammel skit. Har dere vært I kjelleren og på loftet deres for ting som dere aldri får bruk for? Som dere tror dere får bruk for? Jeg vil si, bort med den gamle dritten. Ja. Jeg husker når jeg vittnet I begynnelsen, før jeg ble gift, så pleide jeg å si sånn som jeg sier på nordnorsk. Det var så godt å bli kvitt den der gamle hestkuken. Og etter jeg gifte meg, så sa kona mi, du får aldri lov å gå. Men det var sånn vi snakker I Nord-Norge. For den gamle hestkuk ikke negativt I Nord-Norge. Det bare sørpå der, det. Ja, jeg kjenner. Ja, du har jo til og med lov å si til politiet at de kan være det. Ja. Uten at du blir dømt, ja. Men greit nok det, så nå sier jeg bare, det var godt å bli kvitt den gamle drittsekken. For jeg merket at det var media ble nyere og nyere. Så kjente de denne gamle, ekle håpestykkene bare klasket I bakken. Og så sånne skikkelig betente, svære, ja. Det spruter når det detter ned. Sånn kjente jeg at jeg ble mer og mer kvitt meg selv. Og det som skjedde da, var at jeg fikk det lettere og lettere å leve. For håpene hadde tatt med seg så mye gammel dritt som han skulle ha med seg på tur. Og jeg husker I begynnelsen så var jeg med I 5 år med å bygge opp til Team Extreme og reiste rundt med det. Og der det jo mange forskjellige individer. Og så I begynnelsen så kjørte vi buss. Og det gikk ikke 5 minutter for en skulle ut og gjøre et eller annet. Alle hadde sin egen agenda. Og jeg ble bare mer og mer irritert og sint. Dette her gidder jeg ikke å være med på. Nå skal han dit på bensinstasjonen. Nei, nå skal han tisse. Vi kommer oss jo aldri av gårde. Og jeg kjente det begynte å bygge seg opp I meg. Så tenkte jeg neste tur. Neste tur skal jeg gjøre noe smart. For I det huset jeg hadde på Østlandet, det var en gammel kjeller, og der hadde jeg faktisk skytebanen før. Jeg skjøt inn I det, var halvgilgevær, det var jo helt borte vekk fra normale mennesker. Og der hadde jeg bygd igjen en luka, så jeg husker. Jeg gjorde noe fysisk. Jeg gikk inn der, så krøp jeg inn der, og så lurte jeg håpet med inn der. Og så tenkte jeg, nå han her inne. Så listet jeg meg, så smelte jeg døra! Det var den flotteste turen jeg noen gang har hatt med timesingen. Vet du hva, jeg bare satt der og nyt av turen. Alle styrer og alle. Men vet du hva, håpet var ikke med. Og da var det veldig lett å være med og dra på tur. Men vet du hva, noen har vært og slett og ut igjen, for senere så kom det. Og det det jeg vil tilbake til her da. Hvorfor henter vi tilbake det som vi har blitt kvitt? Hæ? Det var så godt å være med I begynnelsen. Men så det noen som har vært og lukket døra på gløtt. Så legger vi døra på gløtt for enkelte ting. Vi synes og mener, ja. Og etter en tid som vi går med Gud, så begynner vi å ta tilbake de gamle tingene. De gamle plagene. Alt som har med synd å gjøre. Sykdom, narkotika, hat, depresjon og utilgivelse, angst, grådighet og andre ting. Det det plages mange kristne av I dag enda. Grunnen til det at man ser ikke hva Guds ord sier om disse tingene. Fra denne boka her som jeg holder I hånda her, fra denne boka her mottar jeg kunnskap og visdom som ikke finnes I noen andre bøker I hele verden. Og det 2 viktige ting den boka forteller meg. Vet du hva den forteller meg? Det forteller meg hvorfor ting skjer I mitt liv. Og så forteller den meg også hvordan jeg kan komme ut av det og bli kvitt og få hjelp. Det denne boka her vet jeg. Og du vet hva? Den får vi ikke med oss til himmelen. Så den skrevet for vi skal finne ut hvordan vi skal ha det her på denne jorda her. De kreftene som jeg nevnte nå, grådighet, utilgivelse, depresjon, hat, synd og sykdom. Det krefter fra det onde. Det krefter som Gud ikke har skapt. De kommer fra syndefallets forbannelse, hvis dere ikke skjønner hva Bibelen På grunn av at en mann falt, han heter den første Adam, så falt hele menneskeheten I synd.
Men hvis Gud ikke hadde vært Gud, så hadde det ikke vært noe vei ut. Han prøvde først med syndefloden, men det gikk ikke. En eller annen valgte ut det rettferdige mennesker, en familie. Men så lenge det var liv i mennesker, så kom det synden allikevel. Så det gjaldt ikke sånn. Nå er det siste gang jeg prøver å gjøre det på den måten. Jeg skal aldri mer drukne i jorda, sier han. Så sendte han en annen kar. Og hva er navnet på han? Jesus. Og han har også navnet den siste Adam. Han kom for å gjenopprette alt. Det er den første Adam ødela. Wow. Er det rart at ikke jeg vil være uten Jesus? Bibelen sier at det som betyr noe for oss, derfor er det viktig å finne ut, det viktigste vi kan finne ut av, hva er det som finnes i Kristus Jesus? Bibelen sier at det som betyr noe er å være en ny skapning, er å være et nytt menneske der alt skal bli nytt. Den som har sønnen, han har livet. Den sønnen får satt fri, blir virkelig fri. Fri fra alt. Jeg skal fortelle en historie om den som har sønnen. Det var et rikt ektepar i Amerika som hadde en sønn. Og han døde i et Vietnamkrig. De hadde bare en arving. Og så døde han i Vietnamkrig. Og når de døde, de var veldig rike, de hadde noen av de flotteste eiendommene i Amerika. Veldig rike. Når de døde, så hadde de ingen arving. Så de hadde overlatt testamentet til en advokat som skulle få gjort opp eiendommen. Og advokaten skal jo få solgt dette her og få det ut som det står i testamentet. Et testament er noe som arvinger har krav på. Alt det som står inne her, det er noe vi som mennesker, som Guds barn, har krav på. For Jesus, han er død, han som har skrevet dette testamentet. Et testament trer ikke kraft for en dør. Den dagen det skulle være auksjon på eiendommen, og man skulle bli kvitt eiendelene, så hadde dem som alltid er det de som er i livet, de skriver en klausul mange ganger til testamentet, hvordan det skal foregå. Og de hadde sagt, før det kommer til å skje noe på denne eiendommen her, før noe blir auksjonert bort, eller noen ting, så hadde de sagt til advokaten at de hadde et bilde av det kjæreste de eide. Det var sønnen. Den hadde de satt opp på en peishylle, og det måtte auksjoneres bort først, før man kunne få gå i gang med å få tak i eiendommen og alt det flotte som menneskene så som kom. For det er mange rike folk i Amerika som var ute etter den flotte eiendommen. Og alt det som var på den eiendommen, det manglet ingenting. Så de som hadde skrevet testamentet, sagt at bildet må auksjoneres bort først. Og det begynte på $10. Ingen ville ha bildet. Hva skal du med bildet av en de ikke vet hvem er engang? Og det var stilt, og folk begynte å murre. De var så interessert i alt det gode de så. All den flotte eiendom, de som ville by på. Det var folk med masse penger. Men blant forsamlingen der så var det hushjelp i dette huset her. Hun som har vært med og fostret opp den sønnen der og vært der. Hun tenkte, ja, jeg kan jo by $20 på det bildet. Jeg kjenner jo han. Og du kan tenke deg, men når det er så rik familie, de har ikke innrammet han i et billig maleri. Så bare $20. Ok, da sukket forsamlingen. Endelig kan vi gå videre. Nå skal det bli auksjon her. Og så åpner de da neste brev, som da, hvordan auksjonen skulle foregå. Og da står det, den som kjøpte bildet får hele eiendommen, alt tilhør.
Den som har sønnen, han har alt, står det. For i Kristus Jesus er alt. Alt. Hva er alt? Hva er alt? Alt er alt. Alt som vi trenger her på jorda for å eksistere. Den som har sønnen, han fikk alt. Så vi er så opptatt av alt det vi ser og tror det er det vi må ha. Nei, det vi må ha er sønnen. Da blir du virkelig fri. Så lenge du er bonde til alt av det gamle slaveriet som du har vært bonde før, så har Satan en inngang i ditt liv gjennom det. Hvor har du ditt fokus? Hva er det du er glad i? Så er det mange kristne som er bundet i noe som heter loven, de 10 bud. Jesus har faktisk kalt det et liv i frihet. Men mange kristne kan være fanget i loven som Moses kom med. De plages faktisk i sitt kristne liv hver dag. Og på grunn av de tingene som loven setter fokus på. Loven er en forbannelse, hvis dere vet det. Det er ikke mange som vet. La meg ta et bibelvers som dokumenterer. Alt det jeg snakker om, dokumenterer jeg utifra den boka. Det er her jeg finner min kunnskap. Det er her jeg lever, og derfor jeg har det så bra. Som dere vet, så er jeg blitt takknemlig og fornøyd. Og hvem skulle tro at jeg noen gang skulle bli fornøyd? Så var det mest misfornøyde mennesket som fantes. Jeg hadde alt, jeg var aldri fornøyd. Jeg var bare mer og mer grådig. Det Jesus har klart å gjøre meg nå, er å være takknemlig. Og så har han klart å gjøre meg fornøyd. Så bare det er fantastisk. For når du er fornøyd, trenger du noe da? Absolutt ingenting. Jeg har alt. Dette er ikke noe herlighetsteologi. Og jeg som spurte meg i går, når jeg var borte på senteret der borte, ja, det er sånn at når du blir kristen, så blir alt livet bare sånn at du flyr på en rosa sky. Nei, slett ikke. Som dere vet i bøkene mine, så har jeg møtt mer plager enn de fleste. Og mer utfordringer. Men Guds kjærlighet, som er i mitt hjerte, som kommer med frelsen, den kan overvinne alt. Så Galaterne 5:1 sier, til frihet har Kristus frigjort oss. Stå derfor ikke fast, og la dere ikke tvinges inn under slaveriets åk igjen. Da tenker han på loven. For i vers 4 så står det, dere som vil bli rettferdiggjort på grunn av loven, er skilt fra Kristus. Dere er falt ut av nåden. For frelse, det er nåde. Ufortjent velvilje til oss syndere. Vi behøver ikke gjøre oss fortjent til noen ting. Vi kan ta imot. Loven setter fokus på alt det du må gjøre opp til Gud. Loven gjør synden levende for oss. For loven fokuserer på synd. Og man har tendens til å gjøre det man setter fokus på, ikke sant? Gjør ikke vi det? Ja. Nåden fokuserer på Gud og Guds kjærlighet til oss, som betyr ufortjent velvilje. Dette her skulle gamle håp ha visst litt tidligere. For Gud kalte på meg nesten i 5 år, fysisk kjente jeg, før han kom selv, personlig inn, for jeg stod sånn imot, og jeg var blitt så ødelagt. Så jeg hadde en fysisk touch av Jesus som kom rett inn i treningsstudioet mitt. I 5 år kjente jeg at han dro på meg, og jeg husker, når jeg stod og trente der, at det var nesten en fysisk som prøvde å dra meg opp. Men jeg tenkte, nei, jeg står imot, jeg synder. Jeg trodde at Gud bare likte snille mennesker. Jeg trodde bare at han hadde sånne gode, snille, kristne mennesker. Jeg tenkte, jeg fortjener ikke dette. Så jeg tenkte, det er ikke meg du trener, og jeg tenkte bare enda hardere videre. Det er ikke meg du kaller på, du har gått feil. Og det er jo det som er så spesielt. Han kom jo rett inn i huset mitt. 5 år senere, så sto han inn i treningsrommet mitt. Og da hadde jeg bedt i 5 dager Fader vår. Og hver dag når jeg var Fader vår, så han kom lenger og lenger ned. Til slutt så kom han fysisk inn i. Og han sto inni meg. Og jeg kjente en enorm utstråling. Og jeg så mitt ansikt og hans ansikt smeltet til ett. Gud visste meg fysisk det som står i 2. Korinter 5:17. Den som er i Kristus er en ny skapning. Se, alt skal bli nytt. Ja.
Og jeg skjønte ikke hva som skjedde. Jeg kjente en enorm kraft og glede. Og jeg prøvde en del stoff, men det var det sterkeste jeg noen har vært borti. Det var en fantastisk følelse. Og så tenkte jeg sånn her, hvorfor i alle dager viser det for meg? Jeg fortjener jo minst av alle. Og så husker jeg at rett borti gata så bor det noen kristne folk. Og jeg vet ikke hvilke tanker jeg hadde. Jeg tenkte, enten han gått feil, og skulle sikkert til dem Ja, eller så tenkte jeg liksom, ja, kanskje han er på besøk i andre gata her da. Men det tenkte jeg ikke. Men vet du hva som hadde skjedd? Jeg var en notorisk løgner og enda, og levde både i hor og stjelte som jeg hadde gjort før jeg var bitte liten. For vi skulle ha noe, så begynte jeg å stjele på butikker, og jeg tenkte butikker har jo nok. For vi var så fattige når jeg vokste opp. Skulle jeg ha noe, så måtte jeg stjele noe. Og jeg husker jo at jeg dro jo rett inn på butikken etterpå og skulle handle av det. Og så la jeg melk og brød ned i vogna. Og så kom jeg til rochebiffen. Da vet jeg hva HP gjør. Han gjør sånn, rett inn, uten å bry seg om noen ser på. Jeg stjeler så kunnskapsmakten, men se på det. Det bryr jeg meg ikke om, for de tør aldri å stoppe meg. For første gang i mitt liv kjente jeg en kjærlig og god stemme som sa, du stjeler ikke lenger. Og det var så mektig. Og så, jeg som ikke lyder noen, ingen kunne snakke til meg i det gamle livet mitt. Jeg brydde meg ikke om noen. Jeg var blitt meg så selv nok. Men for første gang tenkte jeg, wow. Og så husker jeg sto der med vognen her. Og jeg var litt sånn sta. Jo, jeg stjal hver gang. Jeg skulle liksom komme meg videre med vogna. Jeg kom meg ikke videre. Og så skjedde det en ting til. Plutselig så var jeg redd for hun som satt i kassa. Kanskje hun ringer til politiet. Og det vet jo, det som kjenner vitnesbyrdet mitt. Men hvis jeg skulle arrestere, så måtte det mobiliseres 3 politikammer før de tørte å nærme seg to der ned. Så hadde jeg fått følelse. Så tenkte jeg må legge på plass det her i rommet. Og det var jo enda vanskeligere. For nå vet jeg jo, for hvis folk ser at jeg stjal, så vet de jo i hvert fall at jeg er typ. Så jeg måtte jo se meg fra sides til sides. Ingen ser. Hei, vær det på plass. Og så kom en enorm glede fra meg. Alt dette som vi snakker om her, jeg kjente at det ramlet på bakken. Det har sånne lenker, nå vet når man slipper sånne lenker om. Alt, jeg var fri for første gang i mitt liv, var jeg fri. Og jeg ble så glad, og jeg må ut, og jeg trillet hånda. Og jeg husker at jeg tar alltid når jeg handler, så tar jeg en sånn ekstra og hiver oppi, og før jeg betaler, tyggis ekstra. Og jeg husker jeg heiv den oppi, og så trilte jeg bare forbi hånda. Jeg var så glad, for jeg ville ut. Jeg var fri, for første gang i mitt liv var jeg fri. Jeg var fri. Og så husker jeg at jeg stoppet litt. Da ser jeg 2 kassedamer sitte som en forskrekket. Ja, men den her nålen stopper, du stjeler ikke lenger. Og sånn har jeg lært meg å lyde hjertet mitt. For det er Esekiel 36, vers 26 og 27, der står det. På den dag, han så 400 år frem igjennom. 400 år frem igjennom, så han på den dag. Skal jeg ta ut steinhjertet ditt og legge ned hjertet av kjøtt. Og der skal jeg legge min ånd og min lov, sier han. Og så sier han noe som han aldri har sagt til noen jøder. Jeg skal hjelpe deg å holde den loven. Det var den stemmen fra hjertet mitt. Sånn har han lært meg. Sånn har jeg lært meg å være kristen. Det er ikke vanskelig å være kristen. Det er vanskelig å være religiøs. Ja, det er tungt det. For da blir du rivet ned når det du gjør med ditt intellekt. Det kommer Satan alltid å rive ned. Men det som er bygd fra hjertet ditt, det kan han ikke gjøre, for der bor Gud. Og sånn så fornyer du sinnet ditt. Så derfor er det at jeg har jo, og det skal vi gjøre her i dag, for å bli fri. For den som har sønnen, han blir virkelig fri. Du vet, akkurat etter jeg var her sist, så prøvde jeg å få starte et flyttebyrå oppe i Brønnøysund. Men jeg ble nektet av å registrere det flyttebyrået. Etter jeg har vært der sist, for jeg brukte ganske mye. For jeg har reist mange plasser etter jeg var sist i april.
så spurte de hva jeg skulle bruke dette flyttebyrået til i Brønnøysund. Så sa jeg, nei, jeg driver og flytter Jesus, jeg sier. Jeg synes jeg ser de store øynene. Ja, det bare la på dem. Men det er helt greit, for jeg bruker det flyttebyrået uansett, og det har jeg gjort siden, og det hjelper. For hør, mange av oss har Jesus i hodet og i himmelen. Da har ikke du Jesus. Da har du en religiøs Jesus som du snakker til der oppe. Nei, jeg flytter Jesus fra hodet og himmelen og inn i hjertet ditt. Så når du har fått han i hjertet ditt, så er du nødt til å bli fri. Han slipper deg, kan hjelpe deg hver dag til å bli fri fra det som jeg har nevnt her. Da er det han som er drivkraften, ikke du. For når du tar og får Jesus inn i hjertet ditt, så får du noe annet også. Den hellige ånd. Den hellige ånd. Hør, den er hellig. Den hellige ånd. Det er ikke lang tid for meg, for jeg skjønte at han er hellig. For vi lever jo som vi selv vil mange ganger. Vi bekjenner at Jesus skal være herre i vårt liv. Men i begynnelsen, når vi lever, så gjør vi som vi selv vil. Mens vi er barn. Så derfor står det som nyfødte barn skal vi lengte den åndelige og oppriktige melka for å vokse fram til frelsen. Det er noe vi gjør i vokse. Og da gjør det ikke noe med jeg synder litt på veien. For jeg husker, i begynnelsen så gjorde jeg mye rart. Jeg tør å vitne om det, Jeg gleder meg for hvert søndagsmøte å springe hjem og se på porno, Nå ble det stilt her i den religiøse kretsen her. Hver dag jeg hadde vært hjemme og vært på møtet, så sprang jeg hjem og så på porno. For å dempe virkningen, eller? Var det for å dempe virkningen av møtet, eller? Nei, det var for å tilfredsstille meg selv. Ja. Og hvis jeg hadde gått og sagt det i menigheten, vet du hva menigheten hadde gjort da? Det hadde sparket meg i ræva ut, kom deg ut, jeg kan ikke ha deg i menigheten, Men vet du hva? Gud hadde nåde. Gud sparket meg ikke ut. Jeg fikk lov å gjøre feil, for jeg var en baby. Hvor mange av dere som banker babyene deres når de har skjett i buksa? Slår dere at han blir rød på ræva når han har skjett i buksa? Nei, for det står her om å være en baby. Man får lov å være en baby en tid når man har tatt imot Jesus. Man får lov å skite i buksa. Men det er noe feil når du har vært kristen i 20 år og sitter der med bleia. Og det er det mange som gjør. For de har ikke vokst. De har ikke begynt å spise selv av denne boka her. De kommer hver søndag. I 20 år har det gått 2 timer på møter. Hva skjer med en baby som får mat 2 timer i uka? Han dør. Og derfor er mange kristne åndelig dør i dag. For de spiser ikke selv av testamentet sitt, som Gud har gitt dere. Og så følger man ikke det som står der. Du må si at du er på møte. Kom her. Halleluja. Halleluja, det er godt å leve med nåden. Det er godt å leve med nåden. For nåden driver deg til omvendelse. Nåden setter deg fri, står det. For nåde er kjærlighet fra Gud. Hadde vi bare kunnet forstått det, og fått Jesus som fundament. Halleluja. Nå skiter jeg ikke i buksa lenger. Sann glede er å se de tingene som finnes i Kristus. Og han kom for å hjelpe oss med våre syndeplager. Det var det han gjorde. Og hjelpe oss med å finne sannheten her på jorda. Sannheten skal sette dere fri. Hellige dere i sannheten, for Guds ord er sannhet. Jeg er så glad i Jesus. Men det er ikke en sånn, jeg klarer ikke å få dette forholdet som mange andre sier. Jeg elsker Jesus. For Jesus, han bor i meg nå. Så har jeg et helt annet forhold enn mange som får det som, jeg er så glad i Jesus, så strekker man seg opp dit. Men min Jesus, han er ikke der oppe lenger. Det er det som er det store miraklet fra korset. Jesus kan være så mange plasser samtidig. Han kan være inne i alle oss. Og selvfølgelig så er han vår forbeder i himmelen. Han er vår ypperste prest. Han er mellommannen mellom oss og Gud. Og derfor må vi passe oss når jeg ser dette her. Dette går igjen overalt. Når man leser i den gamle pakt. Så til og med kristne som er født på ny,
glemmer Kristus. For man begynner å gjøre sånn som den gamle skriften gjør. Det finnes ikke noe mellommann. Man går rett til Gud med å lese sånn som de gamle jødene gjorde. Det er feil. Da blir det litt halvforkvaklet kristenliv. Derfor er mange heller ikke fri. Jeg vet ikke om dere får med dere det jeg sier nå. Men de som har ånden vil forstå det. For at nå er det Jesus Kristus som er mellommann. Så hver gang du leser den gamle pakt, så må du lese i lys av hva Kristus har gjort på korset. Hvis ikke så bommer du totalt, hvis du prøver å gjøre deg skikkelig lik de gamle jødene. Dette behøver ikke dere nye og snart forstå en gang. For dere behøver ikke å lese i det gamle testamentet til å begynne med. Dere kan lese i det nye testamentet. Det er det som er til oss jøder. Det er her livet finnes. Jesus Kristus kom med sannheten og nåden. Moses med loven. Nåden hjelper oss å sette oss fri fra synd dag for dag. Og den drives av den hellige ånd, som er vår advokat. Vi har fått en advokat når du tar imot Jesus og får en hjerte. Han er det som hjelper deg til å forstå det som du ikke forstår. Jeg sier ikke at du ikke skal lese i den gamle pakt. Det er ikke det jeg sier. Men du må lese den i lyset av når Gud offrer sønnen sin på korset. Eller så har man offret han forgjeves, hvis vi skal begynne å skikke oss litt de gamle jødene. De har faktisk et slør, så de ser ikke sannheten engang. Sløret forsvinner kun i Kristus, står det. Moses, loven og regler opp til Gud. Så jeg har ikke sluttet med noe eller begynt med noe. Men jeg har tatt imot, og det jeg har tatt imot har lært meg til å få det godt der på jorda. Og bli fri fra det som binder meg. Og jeg er godt underveis. Jeg sier ikke at jeg er fri fra denne, men jeg begynner å nærme meg hodet som er Kristus. For jeg skal vokse opp til han som er hodet Kristus. Det er mitt mål. For i han er alle skatter og visdommer til stede skjult. Det vil si at jeg har det inni meg, men det er skjult. Og Gud er det som åpenbarer det hver gang gjennom den hellige ånd. Dag for dag blir jeg mer lik han som skapte meg, står det. Er ikke det fantastisk? Så skal jeg lese hvor det gamle mennesket skal bli av. Skal vi ikke ha med oss den gamle drittsekken? Så sier vi det ikke på nordnorsk. For det er litt kraftig, sa hun. Og hun fikk hakeslepp når hun hørte det. Jeg sa, det der sier du ikke flere. Da må vi gå til Efesene. 4. Så kan dere lytte med deres oversettelse. For denne oversettelsen her, den sier det så klart og tydelig. Jeg har ikke funnet det så klart og tydelig igjen senere. Så skal dere se hvor godt det er å lære. Det var bra. Og dette her er det som er så flott med å være i Kristus og ha lært ham å kjenne. Hør! Dette her er noe som skjer når vi tar til oss av Guds ord dag for dag. For dette skjer ikke over natta. Først så står det dere som har lært Kristus å kjenne. Lært Kristus å kjenne. Det vil si at det tar litt tid å lære å kjenne ham. Det du fyller deg med, det blir du. Hvis du har 2 valper, og så gir du potetgull til den ene valpen, og biff til den andre, så ser du hvem som vokser mest, og hvem som vinner. I begynnelsen når vi har tatt imot Jesus, så er vi 2 personer. Det er en nyskapning og den gamle. Nå skal du høre hva som skal skje med den gamle. Og den nye. Det er fantastisk. Hva verser du leser? Jeg leser fra Efesene 4:20. Ned til 24. Dere som har lært Kristus å kjenne, har fått et annet livssyn og en annen adferd. Du stjeler ikke lenger. Du lyver ikke. Det er det du får en hjelp til. Dere har fått høre budskap om ham,
og har gjennom det fått greie på hva fellesskapet med Kristus betyr for oss. Derfor må dere slutte å leve som den gamle. Ja, eller han andre, han oppe i Nord-Norge. Dere må slutte å leve som dere gjorde før. Dere må kaste fra dere det gamle egoet, som om det skulle være skittende klær. Deres gamle ego var dømt til evig undergang og fullt av begjær som lokker dere til å synde. Dere må tenke på en ny måte. Et nytt forhold til Gud. Dere skal ta på dere nye, rene klær. En ny fysisk natur som er skapt til å ligne Gud. Da vil dere gjøre det som er rett og leve fullt og helt for Gud. Slik som det sanne budskapet lærer dere. Lærer dere. Det er jo det som er så godt å si nå. Nå har jeg fått en far. Jeg er født av Gud. Jeg har avsluttet mitt gamle slektsledd til faren min. Og det var ikke så mange som ønsker å gjøre det. Men jeg er glad for jeg gjorde det. For min far var under forbannelse. Og han bringte både med seg sykdom og plager. Men nå er jeg brutt det. På grunn av at jeg har tatt imot Kristus. Og da bryter jeg alt. Og så står det at da blir Gud min far. Jeg skal ikke kalle noen andre for far enn vår himmelske far. Jeg har fått en far som har gitt meg en bok, et testament, som er fullt av alt det jeg trenger. Jeg mangler ingenting. Absolutt ikke. Jeg er fornøyd. Jeg har alt. Jeg har et liv i overflod. Og det var det jeg spurte. Hvor lever du ditt liv? I kroppen din. Det er der du eksisterer. Du eksisterer i kroppen din. Hvis du ikke har det godt i kroppen din og i hodet ditt, hva hjelper det å sitte på plassen med en sekk med gull? Og et kilo kokain? Og 4 andre ting? Hvis du ikke har det godt i kroppen din. Der var det Gud sa du skulle ha et liv i overflod. Det er det han snakker om. Han vil ha en frisk kropp. De som tror noe annet må lese boka. Johannes 3,2 sier må du ha det godt i alle ting, står det. Og være frisk i kroppen din som du er i det åndelige. Det er det Gud sier. Og det er det jeg strekker meg etter. Jeg strekker meg ikke etter en sidemannen min, eller presten som er syk og dør av kreft, eller hva det gjør. Men jeg strekker meg etter hva som er i Kristus. Amen. Hvor er ditt fokus henne? Hvor er det du lever ditt liv? I Kristus. I ham er alt. Og i alle. Og han er ikke i himmelen eller i hodet. Hvor er han? I hjertet. Det er så lett å være på søndagsskolen og snakke med ungdom. De sier, vi har Jesus i hjertet, vi har Jesus i hjertet. De vet hvor Jesus er allerede fra begynnelsen. Men så vokser vi opp, og så begynner kunnskapen i oss å ta oss bort fra det fantastiske som Jesus har gjort. Noen ganger så blir vi religiøst forkvaklet med å være i menigheter, med å synes og se på andre i menigheten, i stedet for å se på Jesus, hva han har gjort i Kristus. Hvor har du ditt fokus? Hvor lever du ditt liv? Gå ikke rundt naken. Da lever du ikke lenge. Halleluja. Et bibelvers som også Jesus gjør. Kolossen 1,13, for han sier for han har fridd oss ut av mørkets makt og ført oss inn i sin elskede sønns rike. I ham er vi kjøpt fri og har fått tilgivelse for syndene våre. I ham har vi fått tilgivelse for syndene. I ham er vi kjøpt fri. Hvorfor springer vi så mye tilbake til det gamle mørket? Tenk i dag så kan du bli kjøpt fri fra mørkets makt og satt over i Guds sønns elskede rike. Her er mørkets makt. Her er du fanget i gamle Adam. Og du har tilgang til alt det han har. Alt forbannelse. Men når Jesus kommer og setter deg fri, så flytter han deg over i Guds sønn elskedes rike. Og så er det en måte å leve her borte, og så er det en måte å leve her. Men de mange av oss mikser verdens måte å leve på og Guds rike. Og så blir det bare en grøt.
Så mange kan fortsatt være bundet og fanget. Man tror at man ennå er i mørket, enn man er kjøpt fri av mørket. Ja. Eller så forstår man ikke at man er kjøpt fri fra tredommens åk. Loven og forbannelse. Det er det vi har kjøpt fri fra. Vi har fått det i livets åndslov. Vet dere hva det er for noe? En lov som kommer inn i verden, den eksisterer hele tiden. Ingen kan reversere. Jesus kom ikke for å reversere noe. Hva var det han kom for? Jesus kom ikke for å oppheve loven, men for å oppfylle det. Se her. Her er en lov. Hvorfor dette denne tyngdeloven? Jeg har bestemt det. Da burde du egentlig få til himmelen, det er Bibelen da, vet du. Og det igjen. Hva skjer nå? Hvorfor dette den ikke? Du holder den her. Jeg oppfyller tyngdeloven. Jesus kom ikke for å oppheve, men for å oppfylle. Så synden og dødens lov kom med Adam. Alt som var med synden og dødens lov kom Adam med. Jesus kom med livets åndslov. Så når du går imot enhver sykdom med livets åndslov, så er det sannheten. Livets åndslov. Wow. Jesus kom med livets åndslov. Jesus har makt til å sette oss fri fra alt. Ingenting er umulig for ham. Han kan rense oss fra all synd. Jeg vet ikke om en menneske som har vært med for å peste oss ødelagt enn jeg har vært. Jeg kunne ikke snakke, jeg bare grynte og stønne. Jeg hadde et legeteam. Jeg vet ikke hvor mange det var som undersøkte meg. Og sa, vi har ikke sett et så ødelagt menneske. Jeg var fullstendig destroyed. Jeg hadde ikke følelse, jeg var ødelagt. Og jeg kunne bare grynte og stønne. Og de sa, du har Vietnam-syndrom. Det er det vi kan gi deg. Der satt jeg 2 år, og så grep jeg dette her. Og så grep jeg det, tror jeg bare når jeg griper tak i. Og så har Jesus hjulpet meg til å sette meg fri for alt det jeg var bundet av. Hate min far, narkotika, sykdom, plager. Og så etter hvert, jo mer jeg har funnet ut av testamentet, så har jeg begynt å bli tilfreds og fornøyd. Halleluja. Jeg skal bare ramse opp noen ting som Jesus. Jesus har makt til å fornye oss. Han har til å forvandle oss til å bli lik ham selv. For han bor inni oss. Vi blir lik den vi gir mat til. Jesus har gitt oss makt til å seire over alt det som trykker oss ned. Alt sammen som trykker oss ned. Men hva vil du? Jesus kan bevare oss slik at vi kan stå fri imot alt som kommer mot oss. Han har sagt, dere skal mer enn seire i enhver kamp dere går. Så dere må regne med at det blir kamp. Det er kamp for hvert menneske som eksisterer i dette onde akvariumet, som jeg sier. Jorda ligger i det onde, og jordas fyrste djævel. Dette er et akvarium av ondskap. Men Gud, han har sendt sin sønn inn i våre hjerter for å være med i akvariet. For når vi går i dette akvariet, så fester det seg synd og sykdommer på oss. Men når du har fokus på Jesus, så preller de av. For synd kan ikke henge på Jesus. Sykdommer kan ikke henge på Jesus. For han bar alle våre sykdommer opp på plage for 2000 år siden. Så hvorfor i alle dager skal han komme på nytt igjen? Da har Gud offret sønnen sin forgjeves. Og det har han ikke. Dette er sannheter som du må si til deg selv hver dag. Hvem er det jeg er i? Da begynner folk å se. Da må vi snakke om å synge at vi skal si at vi skal smile og være glad. Da blir man glad. Når du vet hvem du er i Kristus, da blir du glad. Og da har ikke Satan noen inngang i ditt liv lenger. Han kan ikke plage deg. Og så den kjærlighetskraften som vi får ved å tilgi. For Gud er kjærlighet. Et vers som sier 1. Johannes 4:18. I kjærligheten finnes det ikke frykt. Den fullkomne kjærligheten driver frykten ut. Jeg har skrevet en bok om kjærlighet der borte. For frykten bare straffer seg. Og den som frykter er ikke blitt fullendt i Guds kjærlighet, så den skal bli fullendt ved at du bruker den. Vi skal ikke elske mor og tunge, men i gjerninger og sannhet.
hadde å formidle til oss i dag. Dette er sannhet, dette er frihet. Den som har sønnen, han blir virkelig. Så la oss ikke være som han som dro til Amerika. Og hadde få den billett til Amerika den tiden man emigrerte over dit. Og han visste at det tok litt tid å dra til Amerika. Så han smurte en svær listepakke, hadde en kasse med ost, og gikk og satt seg på lugaren der han hadde fått billetten over til Amerika. Og der satt han. Og så han på dem som var oppe i restauranten og fasiliteten rundt omkring. Men han trodde han ikke kunne bruke det. Så han satt jo der nede og spiste, og til slutt så ble maten ganske dårlig, men han klarte seg. Han kom seg over til Amerika. Han hadde billetten, liksom. Hvor mange av oss har ikke billetten til himmelen, liksom? Og så sitter vi her, nesten som på et venterom, i en lugar, til vi skal til himmelen. For vi har ikke sett på billetten vår. For når han gikk i land i Amerika, så stod kapteinen og hilste alle som kom i land. Og så spurte han, hvordan hadde turen vært over? Jo, den hadde vært kjempefin. Men han skulle ønske han kunne sitte oppe i fasiliteten og spise fersk mat i restauranten vår. Så sier kapteinen, få se på billetten din. Så ser han på billetten. Så sier han, det har du da kunnet ha gjort. Det står all inklusiv. Her sitter vi kristne med billetten til himmelen. Når vi sitter på dass, holdt jeg på å si. Hvorfor dere gidder å lese på billetten din? Hvor dum er ikke kristne? Her er testamentet. Er det rart at jeg... Du, hvis noen hadde kommet og bytt med 1 milliard for den boka her, vet du hva? Nei, sier jeg. No way. Her har jeg alt, for i Kristus Jesus har jeg alt. Min far har gjort alt klart for meg. Han har gitt meg all rikdom jeg trenger. Hvis jeg setter Guds rike først. Det er sannheten. Dette er ikke herlighetsteologi. Det er å få kraft til å være med i denne verden her, før du drar til paradis. Og det er ganske trygt å sitte hjemme og spise og kjenne på Guds nærhet og fred. Min fred gir deg. Åh, det er godt å ha fred. Og se at Gud begynner å holde sine løfter rundt deg og din familie når du lever etter boka. Det har jeg begynt å se. Til friheten har Kristus kjøpt oss. Til frihet. Det finnes ikke noe større ting i denne verden dit jeg har kommet. Og jeg er ikke noe spesiell. Hvorfor skulle jeg ha det? Hvorfor skal jeg være så fornøyd? Hvorfor har jeg sånn fred? Hvorfor frykter jeg ikke? Og hvorfor er jeg fornøyd? Som fortjener det minste av dere alle her. Jo, for jeg ønsker å gjøre det som står her. De som vil ha bøkene mine kan få dem med seg. Kjøper dere alle sammen for 300 kroner, får dere alt. Det er å gi bort og da taper jeg halvparten. Det gjør meg ingenting. Jeg vil bare at jeg skal lese. Spesielt det som heter Krona med Gud. Den er mektig. Dere som er kristne, dere som er litt nye på veien, dere kan lese Det nye testamentet. Og boka Guds kjærlighet som jeg la dere. Men dere har et fantastisk liv rundt det. Tenk å kunne leve midt i denne destruktive verden og vite at du har et fundament som holder mål når det begynner å røyne på, for det gjør det alltid for oss. Vi møter alltid motstand og plager og bekymring og sykdom. Men det er å vite, det er ikke å fornekte sykdommen, gå og se hvor vi kan få hjelp til det vi har som møter oss. Nå til slutt så ønsker jeg å bruke flyttebyrået. For det kan vi trenge alle sammen. Vi kan flytte Jesus nå, og vite at det kan bare skje at du bekjenner han som Herre og får han inn i hjertet ditt, og tar imot det nå, og åpner han dit. Da er du trygg. Da bør du aldri å tvile med deg. Han forsvinner ikke. Og det første får han inn. Det som kan skje, er at du tar et steg bort, og begynner å gjøre som du selv vil igjen. Som det gamle mennesket. Da kan ikke Jesus hjelpe deg. Det var det jeg gjorde som 5-6-åring. Jeg tok imot Jesus. Men så begynte jeg å vandre mine egne veier. Og du ser for et destruktivt liv det var. Det ødela hele min familie og alt. For arvesynden følte meg. Fra faren min.
Men så våkna Jesus. Han kom tilbake. Som 41-åring fikk jeg en sjanse til, og den har jeg grepet. Og derfor går også mine barn fri fra den forbannelsen. Jeg ser hvordan velsignelsen er begynt å komme over mine barn. Det står, du og ditt hus. Og det er en lovnad Gud har sagt. For at det står her, og det gjør mine Gud på når jeg ser kanskje det går litt dårlig med barna mine, så sier jeg, hallo du, nå må du begynne å ta deg inn. For disse boka di holder ikke mål. Så du kan minne på det noen gang. Men da er det viktig at jeg, som er overhodet i familien, følger boka. Mange kristne forskjønner ikke hvorfor det går så dårlig i familien deres. For hodet, mann som er hodet, han lever som en forkvaklet raring. Han har ikke lært seg å følge boka. For det er han som er hodet. Dette er sannhet. Mange liker ikke å høre det. Men Gud har sagt, du må tale Guds ord klart. Så skal jeg være med deg. Og når Gud er med meg, så er ikke jeg så veldig redd for å være i denne verden her. For det er han som har skapt meg. Hvis Gud er med meg, hvem kan da være mot meg? Vi er mer redd for mennesker. Janteloven min har forsvunnet fullstendig. Jeg er mer opptatt av å tekke Gud enn mennesker. Men mennesker har Gud sagt til meg, dem skal du elske og ikke fordømme. Og det er grunnen til at jeg taler så klart her, for jeg vil at du ikke skal gå i fortapelse. Jeg vil at du skal få et godt liv. Et liv full av kjærlighet og glede. Midt i denne forderva verden. I stedet for det at tyven, han kommer og stjeler tilbake alt det han har gitt. Halleluja. Så vi ber en bønn sammen. Vi flytter Jesus inn på riktig plass. Og det kan jeg gjerne gjøre selv hver dag. Gjør meg ingenting å be denne bønnen. Og hvis du som ikke har hatt Jesus inni hjertet noen gang, du kan være med og be du her for første gang, så ber du en bønn, og så får du flytta Jesus rett inn. Halleluja. Vi bare lukker våre øyne litt. Dette er ikke som en religiøs møte. La oss bare ha en liten heldig stund innenfor Gud. Tenk etterpå hva jeg har sagt. Og så sier du, Jesus til deg selv, Jesus, jeg vil bli fri. Kom og sett meg fri. Du ser, du vet meget godt hva du plages med. Du vet meget godt hva du er bundet av. Du vet meget godt hva du er slave av enda du har tatt imot Jesus. Så tenk litt på det, og så ber vi en bønn etter meg. Halleluja. Tenk etter. La oss få en hellig og fin. Kom, Helligånd. Kom, Helligånd. Kom, Gud. Kom med din åpenbarelse til hver og en her. Åpenbar det inn i hjertet vårt, hva vi trenger. Og vi nå ber om forflyttelse av Jesus Kristus. Da ber vi. Himmelske Far, jeg ønsker å flytte Jesus fra hodet og himmelen og inn i mitt hjerte, slik at jeg kan få et fundament når det begynner å storme rundt meg. Derfor tror jeg med mitt hjerte og sier med min munn at Jesus Kristus stod opp fra de døde for å tilgi meg mine synder. Nå er jeg tilgitt. Jeg er renset ren i Jesu blod. Jeg har fått en ny sjans. For jeg er blitt et nytt menneske. Og Gud, som har skapt himmel og jord, han er blitt min far. Så Jesus, vær herre i mitt liv. Jeg vil ikke være herre lenger selv. Amen. Ba du den bønnen der, så er du fri. Nå kommer Jesus med all den hjelp du trenger, og det skjer gradvis. Så derfor var det noen pleier å si til meg, håper, nå må du ta vare på det flotte livet du har fått. Nei, vet du hva, sier jeg. I 41 år har jeg prøvd å ta vare på meg selv. Det gikk dårlig. Nå har jeg en som jeg kan stole på. For Jesus sier, det siste gang han snakket til meg, det er 1 år siden, sa han, uten meg kan du ingenting gjøre. Og jeg fikk det visuelt 2 ganger den dagen, for jeg er litt treg. Og jeg må gå et par ganger i rævefella, for jeg skjønner at det gjør vondt. Så jeg må gå en tung vei mange ganger, for jeg er litt treg. Men Gud gir oss aldri opp. Han vet nøyaktig hvordan han skal lede oss. Så han vet at det er en haring.
Så jeg må liksom trå foten, det er jo ganske dumt å sette foten i rævefella 2 ganger, liksom. Du vet at det er jo. Men sånn er det jeg måtte lært. Jeg må ha lært den harde veien. Ja. Sånn er Gud, vet du. Men jeg er så glad for at han finnes. Og jeg vet at han har ikke tenkt å la meg gå naken på Nordpolen. Men det vil jeg heller ikke. Halleluja. Er det noen som har noen spørsmål? I og med at vi er så få her inne, så kan vi godt spørre om noe. Hvis det er noen som tør. Hvis ikke, så kan jeg vil gjerne be med noen. Jeg vil gjerne ha samtale med noen, hvis jeg vil. For det er så at det 2 blir enige om å be om. Det har Gud sagt at han skal gjøre. Men det må være 2 som tror det. For tro er noe som utløser kraft fra himmelen. Jeg skal spille inn 5 nye program på Kanal 10. Om tro som utløser kraften som helbreder. Ja, ganske interessant. Det jeg lever så spennende, og jeg gjør nesten ingenting. Jeg bare dykker i dette ord, og jeg er den hellige ånd. Jeg har et sånt fantastisk spennende. Det gamle møkkalivet mitt, jeg er ikke i nærheten. Nei. Ja, det er så godt å kunne stole på Gud. Midt i den fornærmede verden. Bare jeg har mat og tak over hodet, så er jeg fornøyd. Jeg har ingen avguder lenger, som jeg er bundet til. Absolutt ikke. Den siste avguden jeg hadde var Harley min. Ja. Det var Harley Davidson. Harley. Jeg husker det stampet jeg billig, og så pusset jeg opp huset til henne som jeg er gift med nå. En liten del av det. Folk ikke så mye. Uff, det er så godt å være fri. Du vet at når du er fri, så kan ikke jævlen rive eller gjøre noe. Når du er fornøyd, så er du fornøyd. Og det skjedde faktisk bare for et halvt år siden, eller etter jul, jeg begynte å si, jeg er fornøyd, ja. Og så er det som jeg snakket om her på fredag, om å være takknemlig. Takke for det du har. Vi har så mye å takke for, og så er vi sur for det vi ikke har. Det lille vi ikke har, det setter vi fokus på. Vi har så mye å takke for i dette landet. Vi bør prise Herren og takke ham i alle omstendigheter. Og jeg vet det er ikke lett når det røyner på, men begynner å takke, så skal du se. Da switcher sjælen om til noe godt når du begynner å takke. For det du taler ut, det skjer. Guds ord skaper det det sier. Gud, jeg vil bare si at Gud har store planer for dere som er der borte på ABR-senteret. At dere er her i dag, det er ikke tilfeldig, altså. Dere kommer til å bli mektig brukt av Gud. Han kommer til å vise dere utrolige ting som dere ikke kan tenke dere engang. Og derfor er det en som er ute etter dere enda. Han gir ikke slipp på dere. Det er han som har planet dere resten så langt i livet. Og han heter Satan. Så vær obs på ham. La han ikke få ta livet deres tilbake igjen. For det står at han kommer som en tyv om natten for å røve dere og plage dere. Så hold fast på det jeg har sagt. Fyll dere med Guds ord. Vær sammen med kristne. Og jeg husker de første årene når jeg hadde tatt imot Jesus. Jeg kjente jo ingen unge kristne. Jeg kom jo rett fra den fordervede Oslo by. Og så kom jeg opp i en frimenighet der det var bare litt sånn, ja, det er ikke noe feil å si at det er litt oppi året og drikke kaffe. Så er det bare sånne gamle tante og bare Jeg var så interessert i Guds ord, og jeg visste ikke hvor jeg skulle få tak i det. Så jeg dro jo opp der til de tantene, og jeg husker vi satt sånn, de satt og drakk kaffe. Og jeg satt der, jeg kan ikke spille og snakke om Jesus snart, de skulle bare snakke Så dere er jo heldige, dere har jo kristne folk å være sammen med. Ja, dere har jo flere som jobber på senter der. Og så i 2 år, hør i 2 år, så var jeg nesten alene hjemme. For jeg visste at på min telefon, så tok jeg opp telefonen min. Så jeg på alle numrene hadde bare med prostituerte og narkotika å gjøre. Jeg kjente ingen normale mennesker. Så jeg gjorde det, puff! Og så satt jeg hjemme. Og så gikk jeg heller på sånne kaffeslabber og lette etter. Og til slutt så var det noen som ledet meg bort til en litt sånn menighet der det var litt yngre folk. Og så kom jeg i gang. Ja. Uff, jeg tenkte at her er det noe som jeg ikke har. Jeg har prøvd alt annet i verden, det funket ikke. Men det her funker. Og det husker jeg, det kom en journalist og spurte meg, ja, håper, for jeg ble intervjuet av alle medier og TV-stasjoner i begynnelsen, for det var ganske stort at jeg ble frelst. Så kom en av dem og spurte sånn, ja, håper, når det der greiene med Jesus er over, hva er plan B da? Og vet du hva? Jeg hadde jo ikke noen plan B, jeg har prøvd alt.
Du vet, det er sånn, hvis Gud ikke holder dette lover her, så finnes det ingenting, sa jeg. Så det har lært meg, at jeg har ikke noen plan B. Men mange kristne, de, i tilfelle Guds ord ikke virker, så har vi jo kontorer på Gud på hvert kontor i Norge. Jeg sier ikke det er feil å bruke kontorer eller leger eller medisin, for det gjør jeg selv også. Absolutt ikke. Men jeg har ikke hatt en plan B når det gjelder Gud. Og det husker jeg har jo jobbet på rehabiliteringssenter, og jeg lurte på hvorfor i alle dager er det så mange som får oppleve Jesus. De blir renset ren, og de blir frelst og helt ny. Men etter 3-4 måneder, så er de ute på kjøret igjen. Så begynte jeg å søke, hva er det som har skjedd, Gud? Jo, de stolte ikke på meg. De hadde en plan B ute i skogen. I tilfelle ikke Guds ord holdt mål, sa de. Så går de tilbake til det gamle livet. For det står at djævelen kommer og lokker den, og som bikkjene springer tilbake til sitt gamle spy, står det. Og sleiker i seg det gamle spyet. Så må det Satan komme. Så det var bare en liten gest til dere, for å hjelpe dere. Derfor er det viktig at de som jobber frem i dere, alltid er til stede og har muligheten for å vise dere mer av Guds ord. For nå topper jeg talte mest til dere i dag. Av og til når jeg taler, så er Den hellige ånd, den har spesifikke ting, så da kan jeg glemme alle andre mennesker hvis jeg bare vil treffe det ene mennesket. For så høyt elsker Gud verden at han ga sitt liv for det ene mennesket. Så jeg håper du som har vært der har tatt det til på alle måter. Er det noe som han har spurt om, har lyst til å si noe? Hvis ikke så du kanskje lyst til å avslutte, så du må jo få spist opp de vaflene og kose oss. Ja, det er vel mer kaffe som vi får bare forsyne oss. Og så hvis det er noen som kanskje vil trekke litt friskluft og komme inn igjen, så blir jeg her. Hvis det er noen som vil spørre meg noe, eller be sammen. Jeg vet at én ting, ingenting er umulig for Gud, det vet jeg. Jeg vet at én ting, og det er at ingenting er umulig for Gud. Det vet jeg.